Ja, så det er deg, ja. Ja, det er meg. Bentelei. Det rimer. Ja, altså, jeg mente det rimer. Meg, Bentelei. Hva slags utdannelse har du da? Nei, jeg har gått på skuespillerskole i München. Ja. På Münchner Schauspielstudio. Jaså. Har du blitt medlem av Norsk Skuespillerforbundet? Jeg kan ikke se. Nei, jeg har faktisk ikke det, men jeg har jo tenkt å fylle ut søknaden nå, da. Så fort som mulig. Ja. Men du har tenkt å jobbe profesjonelt i Norge likevel? Ja, men jeg er jo norsk, og jeg har jo Jeg kan masse språk. Jeg kan for eksempel, så kan jeg tysk og engelsk, fransk og italiensk. Ja, det er jo modig av deg da, å bosette deg nå i Norge og starte karrieren på nytt i din alder. Nei, altså, jeg er faktisk ikke bosatt her ennå. Det betyr at jeg kan jo komme til Norge når som helst og bare bo. Hva var det du mente med i min alder? Nei, du er jo ikke akkurat veldig ung. Hvor gammel er du da, hvis jeg får lov til å spørre? 38. Ok. Jeg er over 40, ja. Men jeg har jo masse erfaring. Jeg har jo spilt Faen heller, jeg trodde søren ikke nordmenn var så fiksert på dette med alderen, altså. Tross alt så er det jo showbusiness vi snakker om. Og da er det jo viktig hvordan man virker. Det har du jo rett i, da, Bente. Da er det bare å vente. Det